but they just gonna leave. Det er jo nye skapninger. Du vil virkelig være med på og sette deg fri på det. Guds ord at Gud han kjærlig. Nå så han ny. Gud han fordømmer deg ikke. Så I dag så skal jeg begynne på, jeg skal fortsette litt på denne løgnen, at vi nødt til å bekjenne alle våre synder før Gud kan gi oss bønnesvar, eller bønnesvar, eller hjelpe oss, eller beskyttelse, og så videre. Så tenkte jeg jeg må passe på å gjøre alle disse tingene, hvis jeg bare har klart å bekjenne alle syndene jeg begått fra jeg var 3 år gammel, på en måte. Og frasi med alle løgnene, eller frasi med alle syndene som jeg har gjort, og så videre, da vil kanskje Gud høre bønnene mine. Og jeg tenkte litt sånn, det var kanskje ikke direkte noen som underviste det konkret sånn, men ofte så kan man få litt inntrykk av det, når det kommer til helbredelse og så videre, og når man snakker om hellighet og så videre, så har man kanskje gitt inntrykk av det, spesielt kanskje i hellighetsforkynnelse og så videre også, at ting på en måte står på deg, at det handler om hva du må gjøre. At det handler om alt om du må gjøre for å at Gud skal høre deg. Men fra Guds side, som sagt, er alt ferdig. Det er for deg det eneste er å ta det imot. Det er det eneste som du står på her og er å ta det imot. Det handler ikke om hva du skal gjøre, men det handler om hva Jesus har gjort for deg, og så videre. Men i denne hellighetsforkynnelse og så videre, så har man kanskje i en viss grad gir inntrykk av det. Det er sånn, det inntrykket jeg satt ofte igjen med. At ja, hvis jeg skal bli helbredet, hvis jeg skal på en måte, eller sånn, i litt sånn karismatisk sammenheng også, at man, hvis man skal bli helbredet, så må man snakker om å ha tro, ikke sant? Og man må ha sterk tro, og så videre. Og hvis det er noen synder der, sånn, så må du gjøre opp med det. Hvis ikke du har gjort opp med det, så vil ikke Gud høre dine bønner, og så videre. Og synd kan være et hinder for din tro, jeg sier ikke det. Men det er viktig å se at det handler om er å sette vår lit til Gud. Det er det det handler om. Det er det det hele handler om. Det handler ikke om at Gud skal gi oss det, eller han holder noe tilbake for deg, på en måte. At det er Gud, på en måte, han holder helbredelsen tilbake til du liksom har oppført deg bra nok, eller hvis du har bare bekjent alle syndene dine du har begått, så da vil jeg gi deg et helbredelse, og så videre. Og det er ikke det det står på. Men noen ganger så kan synd vi har gjort, det kan føre til en løgn som vi tror på. Og den løgnen i seg selv kan hindre en helbredelse. Det kan hindre at vi blir helbredet, og så videre. En løgn som jeg kanskje trodde på fra vi var små, for eksempel, og en løgn som på en måte har preget norsk kristenhet i en stor grad også, er dette her at alt er Guds vilje. Og det er en løgn ifra fienden det også, at alt som skjer er Guds vilje. Og man har ofte sagt når det kommer til helbredelse, for eksempel, så har man sagt at det er ikke Guds vilje alltid å helbrede, og Gud noen ganger, så vi vet aldri liksom om Gud vil eller ikke, og vi vet aldri hvor vi har Gud henne helt på dette området her. Det er det egentlig mange sier egentlig. Noen ganger helbreder han, andre ganger helbreder han ikke, og vi vet ikke hvorfor. Og noen ganger så snakker man at Gud har sikkert en mening med det, og Gud har en vilje med det, og så videre. Og hvis man har blitt programmert med en sånn løgn, så er det et hinder for helbredelse, faktisk. Det kan være et hinder for helbredelse. For da stoler vi egentlig ikke på sannheten, på hva Gud har sagt. Og vi kan tro på den løgnen, og den løgnen i seg selv kan være et hinder for helbredelse. Det kan være det. Og da kanskje plutselig så får man et lys, og plutselig så går det opp for han at ja, det er det som Jesus har gjort. Og i det øyeblikket så blir man helbredet. Og jeg har sett også mennesker som har fått det lyset, som har sett det. Oi, det stemmer jo det. Faktisk at Gud tok mine sykdommer. Han bar mine sykdommer. Jeg er helbredet, og så videre. Og ved hans sår har jeg fått legedom, og så videre. Og de har sett det.
Men så efter en stund så mister helbredelsen igjen. Och någon gång så har jag svarat som liksom spurt mig själv varför är det? Och jag tror att ofta är det fordi man har så lätt för att skli in i de gamla tankebyggningarna igen om vad vi må pröva och göra för Gud och hur helig vi må pröva att leva och så vidare och visst jag bara klarar detta här sånn, så vill jag kanske fortsätta med helbreda eller man kan tänka att nej det var kanske för gott att vara sant. Det är nog för gott att vara sant och så känner man någon såna känner man på någon såna symptomer och så tänker man nej nu kommer det tillbaka igen. Och det där är nog inte helt försvunnet och så vidare så kommer djävulen med slike tankar som det. Och så börjar vi att tro de lögnerna. Och då börjar det de tingene som vi tror på, de lögnerna som vi tror på börjar att manifestera sig av det som börjar att ske. Och det är ofta det som man tror på, det som är det står jobb och så snackar om detta här att det jag fryktet för, det kommer komma över mig. Och det är ofta slik också att det som vi fryktar för, det kan frykt är en negativ form för tro egentligen. Och man tror på en ting eller man sätter sig in i eller vad säger för nå? Det är en negativ form för tro man ser för sig något som tro är att se något positivt egentligen. Se något som vill ske i framtiden, något positivt som vill ske. Och mens frykt är också den ser också in i framtiden egentligen. Men de ser det negativt som kanske kommer till att ske. Det gale som kommer till att ske. Tro ser det positiva som kommer till att ske men mens frykt ser det negativa som kanske kan komma till att ske och så vidare. Så djävulen vill gärna distrahera oss. Han vill distrahera oss väck ifrån sanningen. Och hvis du har blivit helbredd och så vidare så vill han också gärna distrahera dig väck ifrån sanningen sanningen. Väck ifrån sanningen om att Gud allerede har gjort det. Att kanske det står på mig allikevel. Kanske för det jag fallt i den synden där. Så är inte helt Gud med mig idag. Och därför så kommer den sjukdomen tillbaka för jag var inte helt lydig. Så därför så kommer den sjukdomen tillbaka. Nej, det är lögnen du tror på som gör att den sjukdomen kommer tillbaka. Inte att du har varit olydig och så vidare egentligen. Det är inte det kommer an på. Hvis du är olydig så kan det hända att djävulen kommer med såna lögner, då blir du angrepet med slike lögner. Och det är väldigt lätt att tro på det. Och du kan falla för det. Men hans enda vapen, djävulens enda vapen är lögn. Och jag har så en personlig historia som jag ska dela med dig idag. Och jag trodde på den lögnen om att hvis jag bara hade klart att bekänna alla mina synder och leva så helig som jag kunde och liksom passa på att inte falla in i några synder också så kunde Gud helbreda mig eller så kunde Gud höra mina böner så ville Gud svara mig och Gud ville beskytta mig och så vidare. Jag trodde Guds beskyttelse var betinget. Hvis du läser den äldre utgåvan av denna undervisningen så undervisar jag faktiskt och det var fordi någon av dessa tankebyggningar fremdeles var där. När jag hade denna undervisning första gången så var en del av de tankebyggningarna, de var det är egentligen nästan 10 år sedan tänker jag började att skriva på den undervisningen jag har för dig. Och på den tiden så hade jag några av de tankegodset fremdeles om att Gud hade betingelser till oss. Speciellt när det kommer till beskyttelse och så vidare så tänkte jag att Gud måste ha någon betingelse för oss. Och att Gud inte önskar beskytta oss hvis vi var olydiga och så vidare. Och så i den undervisningen så ser jag faktiskt att Guds beskyttelse är betinget. Men idag så ser jag att Guds beskyttelse är faktiskt också obetinget. Och man kan spöra sig varför ting sker och så vidare när Gud på något sätt det kan virka som någon gånger som Gud inte är där. Och man kan dra många konklusioner på det bland annat det här att ja då måste det vara något med min lydighet att göra och så vidare. Och jag tror att det valg vi tar och valg andra människor tar spelar en roll, spelar en roll i detta här. Och jag ska inte gå så djupt på det nu, jag ska komma tillbaka till det i en senare del av den undervisningen. Men jag trodde på den här lögnen. Jag trodde på den här lögnen att visst det bara på något sätt klarte att leva så helig som möjligt. Och du vet vad vi snackar om detta, vi måste leva 100% för Gud, ikke sant? Och vem är det som klarar att leva 100% på Gud egentligen? När är det vad är det som är lista på något vad är det som är topp 10 vad är det som är och så når du liksom upp till topp 10 där du liksom har klart att nå upp till att leva 100% på Gud.
Jeg kan fortelle en ting. Jeg tror det er ingen, eller jeg tror jeg vet, det er ingen som klarer å leve 100% for Gud. 100% de gjør, 100% de gjerningen de gjør, og så videre. I seg selv så klarer de ikke det. Vi må sette vår lit til han som har klart det. Og det er det det handler om. Det er det det hele handler om. Det er å sette vår lit til han som har klart det. Det er kun en person i hele menneskens historie som har klart å leve 100% for Gud. Og det, hans navn det er du kanskje veldig godt kjent med hvis du har vært kristen en stund. Du har kjent med det navnet Jesus. Han er den eneste som har klart det. Og det er han du må sette din lit til. Og det er han det hele handler om. Det er han det handler om når det kommer til helbredelse også. Du må sette din lit til han. Det er det eneste det handler om. Det er å sette din lit til han. Og det er vanskelig å sette din lit til noen hvis du har et feil bilde av den personen. Hvis du er redd for den personen, så er det vanskelig å sette sin lit til den personen. Derfor så handler det faktisk om å få et rett bilde av Gud også. For hvis du tror at Gud er litt humørsik, at han noen ganger helbreder og andre ganger ikke, og du vet aldri om det er Guds vilje eller ikke, og så videre, at Gud har en hemmelig hensikt bak det, og så videre, så vil du ha problemer med å stole på ham. Du vil ikke helt stole på hans kjærlighet når du har det bildet av Gud. Og jeg kommer kanskje tilbake til det også. Men jeg var syk. Jeg var syk en periode. Jeg var ganske faktisk over mange år. I over 10 år faktisk. Og jeg ønsket å bli helbredet. Og jeg tenkte at dette kanskje hadde noe med at jeg hadde liksom uoppgjort synd i mitt liv og så videre. For over 10 år siden så var jeg borte på et senter borte i USA, husker jeg. Og da er det snakket om hindring for helbredelse. Og jeg husker at de gikk gjennom på en måte en liste, eller de hadde en liste, eller jeg har sett en liste flere steder, på 50 punkter. Og noe av det er for så vidt greit nok. Ikke sant? De løgner som vi kan tro på er hinder for helbredelse, så noe av det var på en måte snakket om i de 50 punktene, så noe av det var greit. Men det er greit noen ganger å vite at ting kan være en hinder for helbredelse, hva det er. Så jeg snakker ikke helt imot den lista, men problemet mitt var at jeg, i min tankegang så var jeg veldig lovisk, jeg programmert. Så jeg tenkte at jeg må liksom oppfylle alle disse 50 punktene for at jeg skal kunne bli helbredet. Og jeg liker når liksom, jeg i denne lista prøvde å krysse, liksom, jeg har vært lydig der, og jeg har gjort det, og noen ganger noen av disse listene hadde med at jeg måtte velsigne Israel, og alt mulig, ja, forskjellige sånne ting, og i tienden, og hvis det ikke hadde i tienden, så kunne jeg ikke regne med helbredelse, og så videre, og hadde jeg liksom ikke på å gjøre, liksom, jeg var veldig nøye på det, liksom, jeg prøvde å regne det ut, liksom, og var det før og etter skatt, jeg fant en god unnskyld for å gjøre det i 10% etter skatt, da. For jeg liksom tenkte at det er de pengene jeg får, det er andre pengene jeg gir til staten og så videre. Så jeg ga i hvert fall, jeg var nøye med å gi 10%, akkurat 10% av det jeg hadde, det inntektene mine. For jeg tenkte at det kan være hinder for helbredelse hvis jeg ikke gir 10%. Og det var på den lista der, blant annet. Da. Og den er jeg ikke enig i lenger. Og jeg har mye jeg kunne sagt om det, men jeg skal ikke gå der akkurat nå. I dag så vet jeg ikke hvor mange prosent jeg gir av det av inntekten min egentlig. Det er sannsynligvis ofte så er det mer enn 10%. Jeg gjør ikke en oppregning lenger nå hvor mye jeg gir. Hvis du gir 10%, så gir 10%. Det er helt ok, men du er ikke bundet til en lov som sier at du må gi 10%, at Guds velsignelse ikke vil være over ditt liv hvis du ikke gir 10%. Man kan bruke gamle testamentlige, ikke sant, Malakias der, så snakker man at du røver fra Gud hvis du ikke gir tinden din, og så videre. Men det er i det gamle testamentet og under loven, så jeg skal ikke gå der. Jeg har en annen undervisning som går litt ut på det, som heter penger og tinden, så få med deg den undervisningen. Men jeg følte på en måte at denne lista, at jeg skårte sånn noglene ganske, ganske greit egentlig på den lista, liksom. Jeg var ganske høyt oppe. Men det var noen punkter jeg ikke hadde liksom helt nådd opp. Hadde liksom ikke like mange poeng. Og denne poengskalaen var noe som jeg hadde satt opp i mitt eget sinn egentlig. Det var ikke noen som hadde satt den opp, men jeg tenkte slik. Det var altså noe som jeg sånn indirekte tenkte. Og jeg husker at det også snakket om synd som kunne hindre helbredelse og så videre. Og hvis du ikke har gjort opp for synd du har gjort og så videre, så kan det hindre helbredelsen og så videre. Og jeg husker at jeg gikk i gang med å prøve å ransake meg selv og så videre. Og se om det var noe synd som jeg ikke hadde gjort opp. Enten om det var med meg selv eller med andre eller noe sånt. Og
Og så kom jeg på en ting som jeg hadde gjort. Jeg klarte det ganske greit, liksom. Jeg scoret ganske høyt, ikke sant? Men jeg hadde ikke husket, men så kom jeg på dette her, at jeg hadde kjøpt noen DVD-er. Da jeg begynte så vidt å jobbe i Thailand på den tiden, og jeg var av og til over grensa til Burma for nye visumet mitt og så videre. Så på andre siden av grensa der, så hadde de en sånn handel der de solgte DVD-er fra Kina. Og de DVD-ene var jo ikke ekte saker. I dag så kan du faktisk kjøpe en DVD der for 2 kroner eller noe sånt, tror jeg. Men den gangen så var det kanskje 20 kroner. Så jeg hadde kjøpt noen sånne DVD-er, husker jeg. Og det var jo kopier, det var ikke ekte, ikke sant? Det var kopier. Så jeg tenkte at det er nok sikkert grunnen til at Gud ikke vil svare bønnen min på meg, at jeg må omvende fra det er sånn, før jeg kan bli frisk, at jeg har kjøpt disse DVD-ene, disse falske DVD-ene. Og så jeg gjorde det, jeg omvendte meg der sånn, og så ba om Gud om unnskyldning og så videre, og så bekjente det, men ingenting skjedde, og jeg tenkte at Gud vil nok bare teste min lydighet, tenkte jeg. Så når jeg kommer tilbake til Thailand, så vil jeg ta disse DVD-ene, og så vil jeg brenne dem og kaste dem. Problemet var at det var liksom nesten et halvt år til jeg skulle ut igjen, så jeg måtte vente et halvt år liksom på å gjøre det. Og det lå liksom litt sånn i bakhodet på meg, på en måte, litt sånn en sånn fordømmelse som lå litt der, ja, du må huske på det, du må gjøre det, og hvis du ikke gjør det, så vil du ikke bli helbredet. Og igjen, jeg vet ikke om du kan gjenkjenne dette her. Det var en løgn jeg trodde på, og denne løgnen, den førte til en frykt. Den førte til frykt for at Gud ikke ville høre mine bønner, fordi jeg hadde noe uoppgjort synd i livet mitt. Så det var en frykt som var der, og som gjorde noe med mitt forhold til Gud også. Jeg var usikker på det, jeg var usikker på om jeg kunne være frimodig innenfor Gud, fordi jeg kanskje hadde en synd i mitt liv som jeg ikke hadde helt gjort opp. Og det hindret min frimodighet innenfor Gud. Og det står i Johan 1. Johannes, snakker om det, at dersom vårt hjerte fordømmer oss, dersom vårt hjerte ikke fordømmer oss, så har vi frimodighet for Gud. Men hvis vårt hjerte fordømmer oss, så vil vi ikke ha frimodighet innenfor Gud. Og det har vært mitt problem i veldig stor grad. Jeg tenkte hele tiden at ja, det må være noe mer, det var noe mer synd på en måte. Og jeg tenkte at det måtte være det. Derfor så opplevde jeg på en måte ikke en sånn utfrielse og sånne ting. Jeg tenkte at jeg er nødt til å bevise overfor Gud. Jeg må bevise det for Gud, at jeg er virkelig omvendt meg, at jeg virkelig mener alvor av at jeg virkelig har omvendt meg. Jeg kan si at jeg har omvendt meg nå, men når jeg kommer tilbake til Thailand, så kommer jeg sikkert ikke til å kaste dem allikevel. Så Gud vil bare sjekke min lydighet, tenkte jeg. Og etter nesten 6 måneder så kom jeg tilbake igjen, 4, 5, 6 måneder, så kom jeg tilbake igjen til Thailand. Og det, noe av det første jeg gjør når jeg kom liksom tilbake til gjesthuset, som jeg på en måte hadde en del av mine saker og så videre, så jeg bodde litt sånn midlertidig her ute egentlig, på den tiden, men jeg hadde en del saker likevel her i Thailand, og blant annet disse DVD-ene. Og jeg husker at jeg lagde et bål der på gjesthuset ute i hagen, husker jeg, der sånn, og jeg liksom samlet dem, det var ikke sånn, jeg vet ikke hvor mange det var, men kanskje 10 stykker eller noe sånt nå, som jeg hadde kjøpt, og det var i tillegg noen sånne DVD-er som sånne kristne lovsangs, som var kristne sanger på, og så videre, og i dag så kan du se dem gratis på YouTube, men det er akkurat de samme sangene, og en ny sanger også, for så vidt, fra de samme gruppene, men i hvert fall så tok jeg alle disse her DVD-ene, samlet dem og tente på, og brant dem opp, og jeg husker mens jeg brant dem opp, så ba jeg noen bønner til Gud, og ba om tilgivelse igjen, og sa til Gud, du må tilgi meg for det her, og helbred meg nå, og så videre, og du ser min lydighet, nå offrer jeg min lydighet til deg på en måte, nå må det skje noe, og jeg ba virkelig, og jeg ba hardt om at nå skulle jeg bli helbredet, og disse tingene skulle forsvinne, og så videre. Og jeg tenkte at nå vil det sikkert skje noe. Og jeg liksom ventet på at noe fysisk skulle skje med meg. Men ingenting skjedde. Faktisk ble jeg verre. Og jeg vet hvorfor nå. Jeg ble verre. Men jeg visste det ikke da, jeg så det ikke da. Men jeg ble faktisk bare verre. Ja, men jeg tenkte, det er sikkert, Gud vil bare teste min lydighet.
Så liksom jeg får vente noen dager og så se liksom. Og så ventet jeg noen dager, og så, som sagt, så ble jeg litt til og med verre egentlig. Og jeg tenkte at det må være noe mer. Det må være noe mer jeg ikke har bekjent. Det må være noe mer jeg ikke har gjort. Og du vet at årsaken til at jeg ikke ble helbredet var rett og slett denne frykten. Hele tiden denne frykten om at jeg ikke hadde gjort bra nok, at jeg ikke hadde bekjent bra nok, at jeg ikke bekjent alle mine synder. Det var faktisk hinder for helbredelsen. Det var det i seg selv. Det var kun én ting som var egentlig det store hindret for helbredelse. Det var å sette sin lit til det som Jesus har gjort. Og at jeg ikke trenger å stole, eller prøve å få det til på egen hånd. Eller at det er et eller annet jeg må gjøre. Men det er bare å sette sin lit til det som Jesus har gjort allerede. Og hvis du begynner på denne sirkelen, hvis du begynner på den sirkelen, og det er egentlig å legge seg, det man kaller for å legge seg under loven, egentlig. Legger seg under det som Paulus snakker om i Romerne 7 også. Ja, det jeg ikke vil gjøre, det gjør jeg, og det jeg gjerne vil gjøre, det gjør jeg ikke, og så videre. Og det er å legge seg under det som Bibelen kaller for loven. For hvis du begynner på denne sirkelen med å prøve å finne synd i ditt liv, og du tror at Gud er veldig fokusert på det, men hvis du kommer inn i denne sirkelen om at det må være noe mer synd i ditt liv, og så videre, og du hele tiden feilsøker hva som er galt med deg. Og så lenge du feilsøker, så vil du alltid finne noe galt. Du vet at de som utvikler for eksempel sånne, til og med iPader og PC-er og Mac-er og så videre, du vet at ofte så får jeg en sånn oppdatering. Eller av og til i hvert fall så får du sånn oppdatering, feiloppdatering, fordi de finner stadigvekk noen hull og noe feil ved det, så de må hele tiden oppdatere. Og det har skjedd siden computeralderens første dag, håper jeg å si. Så har det skjedd. Det har alltid vært det. Det er alltid feilsøkt, og de har alltid prøvd å finne feil, og det finner alltid feil. Og så lenge du prøver å finne feil, så vil du finne feil. Og det er nettopp det loven vil gjøre. Det er nettopp det som er Jesus sitt poeng i bergpreken, blant annet. Loven vil hele tiden peke på synd i ditt liv. Den vil hele tiden peke på hva du ikke når opp til. Den vil alltid feilsøke. Den vil alltid finne feil. Hvis du begynner å feilsøke, så vil du alltid finne feil. Du vil alltid finne at du ikke er bra nok. Du vil alltid finne noe synd som du kanskje sliter med. Noen løgntanker som du tror på, noen syndevaner som du faller i, og så videre. Og løsningen er ikke å feilsøke. Gud er ikke en sånn mekaniker, en feilsøkende mekaniker som prøver å finne feil med deg, eller en politi som prøver å finne feil med deg hele tiden. For du vet at det som skjer når du prøver å nå opp til loven, er at du får en anklagende stemme hele tiden imot deg. Som sier at du burde gjøre det bedre. Det er ikke bra nok. Du burde prøve hardere. Du burde være bedre, og så videre. Og den stemmen, hvilken sin stemme er det? Hvem sin stemme er det? Er det en Hellige Ånds stemme som taler til deg? Du vet at for meg høres det veldig ut som anklager. Anklagende stemme, ikke sant? Det er veldig anklagende. At du burde gjøre dette her. Ja, du har ikke gjort det bra nok. Og så videre. Det er anklagende stemme. Er det ikke? Og hvem i Bibelen, hvem er det Bibelen kaller for anklageren? Er det Den Hellige Ånd som er anklageren? Er det Gud som er anklageren? Er det Jesus som er anklageren? Eller vi som er anklageren? Det står at det er faktisk en ånd som står bak anklagelser. Og ord av anklagelser. Og det er faktisk en som heter djevelen. Han er anklageren. Det står i min bibel at det er han som er anklageren. Og i Åpenbaringen 12:10 blant annet så står det dette her at «Og jeg hørte en høy røst fra himmelen, i himmelen si, fra nå av tilhører frelsen og kraften og riken vår Gud og makten hans salvede. For våre brødres anklager er kastet ned, han som anklaget dem for vår Gud dag og natt.» Så djevelen vil gjerne anklage deg både dag og natt. Han vil komme med tanker fremdeles. Han er fremdeles ikke bundet, så han vil fremdeles prøve å komme med tanker. Han ønsker å infiltrere dine tanker, og så at du begynner å anklage deg selv, og anklage andre, anklager
anklagde Gud til og med. Det er han som kommer med de anklagende tankene. Det er ikke Gud som kommer med dem, men det er han som kommer med dem. Og det er nettopp dette med loven, den lovens tankegang er ofte at jeg må bekjenne alle mine synder før Gud kan høre meg. Jeg må bekjenne det, jeg må, liksom, må gjøre opp for meg alt sammen. Det er faktisk en lovisk tankegang. Og det er å legge seg under loven. Og anklageren vil alltid garantert alltid finne noe å anklage deg for. Og anklageren vil gjerne si dette her, at se Gud, vi vil bare høre dine bønner og tilgi deg før du har rettet opp i disse feilene du har gjort. Før du har rettet opp i alle dine feil og mangler, så vil han ikke helt tilgi deg, eller han vil ikke helt svare dine bønner kanskje, eller han vil holde sitt nærvær litt vekk fra deg, eller han vil på en måte avvise deg litt, og så videre. Og det er mange som ser på dette her. Mange ser på Gud som en som er problemfokusert, som prøver å finne feil. Som er veldig fokusert på din synd. Men er han det? Men er Gud det? Er Gud fokusert på din synd? Nå sier jeg ikke det at Gud er likegyldig til om vi synder eller ikke. Han er ikke det. Og det sier jeg ikke. Det er ikke en god Gud vil være det. Gud vil være imot alt det som vil skade deg. Fordi han elsker deg, så vil han imot alt som vil skade deg. Og synd vil skade deg. Så Gud er ikke, det er ikke sånn at Gud bare tar lett på synd. Jeg mener Jesus døde for din synd. Så det er ikke det at jeg, hverken jeg eller Bibelen på noen måte tar lett på synd. Men synd er ikke Guds fokus. For Jesus, Gud har allerede gjort noe med synd. Han vil at du skal ha øynene festet på Jesus, hva han har gjort for deg. Ikke på alle dine feil og dine mangler og så videre. Du kan sette inn en lit til han som har levd det perfekte livet. Han som levde det 100% perfekte kristenlivet. Du kan sette din lit til han. Og først så trodde jeg at Gud var på en måte den som overbeviste meg av hver eneste liten synd jeg gjorde. Og at han var veldig fokusert på at jeg måtte omvende meg før han kunne gi meg bønnesvar, eller hjelpe meg, eller beskytte meg, eller ha fellesskap med meg igjen. Men det var nettopp denne løgnen som gjorde at jeg fremdeles ikke hadde seier eller gjennombrudd i livet mitt. Som fremdeles gjorde at jeg fremdeles faktisk var syk. Det var nettopp denne løgnen. Du vet, noen år etter denne hendelsen som jeg nå har beskrevet for deg i denne undervisningen i dag, og så var jeg faktisk fremdeles syk. Og jeg hadde nettopp vært på et seminar der det handlet om dette med gjennombrudd og bønn for syke og så videre, og jeg hadde ikke sett noe stort gjennombrudd når det kom til helsa mi. Hverken på det møtet eller egentlig sånn generelt, så var det liksom litt det samme. Og jeg hadde blitt bedt for massevis av ganger. Du kan se hvor mange folk har bedt for meg her sånn. Jeg har ikke hår igjen på hodet, for så mange ganger har folk bedt for meg. Nei. Men det var veldig mange som hadde bedt for meg. Jeg hadde egentlig vært jorden rundt. Jeg har vært fra Singapore til USA egentlig. Alt med, kanskje ikke så veldig mye mellom der, men i alle fall i Europa. Jeg hadde ikke vært i Afrika, men jeg hadde blitt bedt for en afrikaner, husker jeg, som hadde en helbredelsetjeneste. Så jeg ble bedt for en afrikaner i hvert fall, men jeg liksom var i Singapore, og jeg var i USA og så videre, og jeg hadde vært på alle disse stedene. Jeg hadde blitt bedt for massevis av ganger, men det hadde ikke skjedd noe. Og jeg husker at jeg var på et hotellrom i Chiang Mai, i Thailand, her jeg jobber. Og så jeg bor en 3 timers tid fra Chiang Mai, så jeg bodde på et hotellrom der. Og jeg husker at jeg ropte ut min frustrasjon til Gud. Og jeg sa dette her, at jeg har prøvd alt. Jeg prøvde å være lydig 100% og leve 100% for deg. Jeg prøvde å leve hellig. Jeg har fastet, jeg har bedt. Jeg har prøvd så godt jeg kan å ikke falle i synd. Jeg har prøvd å ha så godt jeg kan å være lydig mot deg så godt som jeg kan. Og jeg har blitt bedt for alle disse forskjellige predikantene. Og disse folk som hadde nådegaver til å helbrede og så videre. Og jeg sa ut i min frustrasjon til Gud, så sa jeg at Gud, hva mer må jeg gjøre? Hva mer må jeg gjøre? Og så min tankegang var at det var noe jeg måtte gjøre.
gjøre. At det var noe mer Gud krevde av meg. Så det var noe av min tankegang, at Gud måtte kreve noe mer av meg. Det var noe mer han kunne kreve, men måtte kreve meg før det kunne skje. Men på dette hotellrommet, jeg tror faktisk ikke gikk opp for meg før et par år etterpå hvor mye dette her egentlig betydde for meg. Kanskje ikke fordi jeg opplevde ikke helbredelse akkurat der og da heller, men jeg opplevde sånn gradvis etter hvert. Men jeg forstod det, men jeg forstår det kanskje mer og mer jo lengre tid det går også, hvor mye den opplevelsen egentlig betydde for meg. Men jeg fikk en aha-opplevelse, eller en åpenbaring, om du vil. Så snudde ned på denne, opp ned på tankegangene mine egentlig. Og som sagt så jeg det ikke helt fullstendig da, men det var starten på noe som satte opp ned på mye av tjenesten min egentlig. For som sagt så var jeg veldig, veldig fokusert på det, at jeg tror tenkte på dette her, at Gud måtte være veldig fokusert på hva jeg hadde gjort galt, og hva jeg hele tiden måtte gjøre bedre. Men så fikk jeg den åpenbaringen at jeg hadde ingenting med det å gjøre i hele tatt. Jeg hadde liksom forventet at Gud skulle kanskje si noe mer, liksom. Du har ikke gjort dette her nok. Kanskje hvis du faster litt til. Hvis du bare be litt mer. Ha litt mer stilletid om morgenen. Men les litt mer i Bibelen. Gjør disse tingene her. Så vil helbredelsen komme. Kanskje vær litt mer frimodig når det kommer til evangelisering, eller vitnesbyrd, eller et eller annet sånt nå. Men Gud vet at Gud han gav meg ikke en ny liste over alle ting jeg burde gjøre eller ikke ha gjort, eller hva jeg skulle ha gjort og har jo hadde gjort og som jeg måtte gjøre opp for og så videre, og for at jeg skulle få et seier og gjennombrudd i livet mitt. Og det er mange som søker hele tiden etter det her, som drar jorden rundt for å på en måte finne en eller annen predikant som kanskje har nådegaven til helbrede, så at de kan bli helbrede og så videre, og de tenker at Gud vil ha nåde med meg hvis de bare ser min overgivelse. Det jeg tenkte at når jeg kom ut til Thailand, så tenkte jeg at da ville Gud helbrede meg. Jeg var syk før jeg kom ut til Thailand, og de første halve året som var her ute, så jeg var ute et halvt år av gangen. Og for jeg visste at Gud hadde kalt meg ut til Thailand, men jeg orket ikke være hjemme i Norge heller og ligge der syk egentlig. Så jeg i hvert fall ønsket å komme meg ut hit til Thailand. Og jeg var skikkelig syk, egentlig. Jeg lå for det meste i senga mi, ikke kunne puste ordentlig. Og jeg tenkte at når jeg satt mine føtter på thailandsk jord, da ville Gud helbrede meg, for da ville han se min lydighet. Jeg tenkte ikke direkte sånn, men litt sånn indirekte, så var det liksom det jeg håpet på, liksom at Gud, kanskje det er løsningen. Kanskje det er det svaret. Hvis jeg bare liksom viser min lydighet, at jeg nå overgir jeg meg til deg, Gud, nå drar jeg til Thailand, og jeg bare overgir meg til deg, og da vil du, da vil nok du se min lydighet, og da vil han nok helbrede meg. Så jeg liksom bare forventet at det kanskje ville skje, men det er som sagt, jeg ble faktisk ikke noe bedre, jeg ble faktisk verre. Så det var mye frustrasjon som hadde bygd seg opp, og jeg tenkte, hva må jeg gjøre for å bli frisk, for å bli fri. Og du vet at Gud sa én ting, kun én ting. Og dette er nøkkelen i åndelig krigføring, dette er nøkkelen til helbredelse, dette er nøkkelen til frihet, dette er nøkkelen til alt i kristenlivet ditt. Du trenger ikke å ha en liste over alle ting du burde gjøre. Du trenger ikke å ha en liste på 50 ting som du burde passe på. Så for at før du kan bli helbredet. Men du vet at Gud sa én ting, en eneste ting, og dette er nøkkelen til seier. Bare vit at jeg elsker deg. Bare vit at jeg elsker deg. Det var det eneste Gud sa. Eneste Gud sa. Og den sannheten har satt meg i frihet. Den sannheten har satt meg i frihet. Og dette er noe du trenger å vite når du er syk også. Det er det du trenger å vite når du har falt i en synd, eller du trenger å vite når du sliter med syndevaner, og så videre. Og det er det du trenger å vite når du opplever avvisning, eller nedlag, eller det er det du trenger å vite når noen har gått ifra deg, eller kanskje noen har dødd i familien din, eller noen nær deg er dødd, eller noe sånt. Det eneste du trenger å vite, uansett hvilken situasjon du er i, uansett hva du står i akkurat nå, og hva du opplever akkurat nå, så er det eneste du trenger å vite,
det er at Gud elsker deg. Og det er det eneste du trenger å vite. Og det ønsker jeg å avslutte med egentlig i dag. Bare vit dette her. Vit dette her. Vit dette her. Du er elsket av Gud. Det er det eneste du trenger å vite. Det er det eneste åpenbaringen du trenger. Enten om det er for helbredelse, utfrielse, frihet, depresjoner, frykt. Alt du måtte slite med. Det eneste du trenger å vite, det er dette her. Gud elsker deg. Så husk det. Gud elsker deg. Og Gud ser ikke, jeg er ikke en feilsøkende Gud som prøver å finne noe feil med deg. Noe som du har gjort galt, noe som du burde ha gjort eller ikke, som du ikke har gjort, og så videre. Nei, det er det eneste han ønsker er at du skal få denne åpenbaringen. Jeg elsker deg. Gud vil signe deg.